Jeg så også et vindu, og jeg fikk lyst å bare... Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Det en hemmelighet som jeg ikke fortalte dere. Kommentarene. Jeg har bare oversett det i nå litt over et halvt år. Ok, så det var egentlig litt sånn tilfeldig. Det var plutselig jeg bare sjekket kommentarene, og så jeg Storytime Please, og så jeg gjennom de gamle Storytime-videoene mine, og så jeg jeg lagde liksom dritsvære historier ut av ikke noe. Jeg hadde liksom sånn clickbait-titel. Jeg døde nesten. Det var egentlig bare et fly som de bare hadde litt tekniske problemer på i starten. Og så var det den der, jeg reddet et liv, og så var det bare nabokatten som hadde plutselig kommet seg inn i huset vårt, gått ut på verandaen her, og var på vei til å hoppe ned. Det hadde vært ganske langt ned for katten å hoppe, men katten, den hadde ikke dødd. Så jeg overdramatiserer noe helt jævlig. Men av en eller annen grunn så liker dere det, fordi alle de 3 videoene jeg har laget Storytime på har til sammen nesten 300 000 visninger. Det mange. Også nå i påsken så opplevde jeg en historie som jeg bare følte jeg måtte fortelle dere. Du klar for en ny Storytime? Let's kjør! Nei, det var i hvert fall skjærmandag i påskeferien. Man kaller det ikke skjærmandag. Hva det jeg driver med? Og i ferier så pleier jeg å sove lenge. Jeg stokker opp før klokka 2 på dagen. Men i dag, denne mandagen, så sto jeg opp ekstra tidlig. Jeg tror jeg sto opp sånn rundt klokka 7. Fordi jeg skulle til Drangedal og møte Markus, eller Murjox. Og vi skulle spille inn noen videoer ute i villmarken, eller ødemarken, eller på landet, eller ja, der han bodde. Jeg gikk ned til trikken, tok ned til Jernbanetorget, og så gikk jeg inn på Oslo Sentralstasjon, eller Oslo S. Men jeg var fortsatt like happy, bærte en tung sekk på ryggen, og så gikk jeg inn på blomsterbutikken, og så kjøpte jeg noen gule tulipaner. Petter Pan. Jeg tok i hvert fall og kjøpte disse blomstene, og de var da til familien til Markus. Og så gikk jeg ned til toget. Toget sto der, og jeg gikk inn for første gang alene på et svært tog. Så det skjedde ikke så mye på toget, jeg bare redigerte, og når jeg skulle liksom kjøpe meg noe i liksom, holdt på å si kantinen, kaféen der, så prøvde jeg å trykke på den dørene for at det skulle åpne seg. Det var sånne skyvedører. Du måtte trykke på en sånn knapp, og jeg slet noe jævlig med å få opp den jævla døra. Jeg bare trykket og trykket, mens det satt folk og bare så på meg sånn Boy! Og så kom det noen fra den andre siden, trykket bare en gang på knappen, og døra åpnet seg. Litt greit. Men det nå! Hele den forferdelige historien kommer. Plutselig så roper de opp stasjonen jeg skulle ha på. Hallo, det kapteinen. Neste stasjon en... Jeg satt der jo fortsatt like happy. Jeg hadde pakket ned Mac'en før han sa dette her, og jeg sto klar med sekken min, og jeg egentlig bare så ut av vinduet og bare, det her var koselig. Greia var at jeg bare satt der, fordi på de andre stasjonene så hadde toget stått i sånn 5-4 minutter, så jeg tenkte, når toget stopper, så tar jeg og reiser meg opp, og så tar jeg og går. Siden det var sånn der 30 sekunder, 1 minutt å gå til utgangsdøra. Så jeg tenkte, no stress. Men jeg var jo så happy. Når det stoppet, så tok jeg på meg toget-sekken min, opp. Jeg begynte å gå imot utgangsdøra. Det var ikke så langt, det var bare gjennom noen dører å komme seg til utgangsdøra. Bærte den togesekken min og hadde ikke noe å frykte. Var det jeg trodde, ja? Det som skjer, det jeg ser
er at jeg ser en mann! En svær og kraftig mann. Det kunne vært hulken som kom inn døra der. Med et norskt skjegg og lignet på en viking med ullgenser og hele pakka. Og bak denne vikingmannen så ser jeg døra på toget. Det gikk sakte, men sikkert igjen. Konnichiwa, vær så snill. Og den glade vei gikk frem. Jeg skal ha toget! Jeg så meg rundt, hadde lyst til å skrike etter yeah! Men jeg gjorde ikke det. Jeg bare så meg rundt, og jeg så en knapp. Det var en stoppknapp. Jeg tok fingeren min, og jeg var ikke redd for å bruke det. Jeg tok den mot knappen og bare en gang til og bare en gang til og bare en gang til og bare stopp! Toget, det stoppet faen ikke. Og pikken på i-en er jo at toget begynner plutselig å kjøre. Jeg fikk så stor aggresjon at jeg fikk lyst til å skrike til han som eier toget. Stopp det jævla toget ditt! Jeg ble så gæren at jeg fikk lyst til å dra i nødsbremsen. Jeg gjorde det ikke. Jeg så også et vindu, og jeg fikk lyst å bare jeg gjorde jo ikke det heller. Jeg fikk lyst til å bare løpe rundt i alle og bare Kanskje det er litt crazy. Men toget, det begynner bare å gå og lager den lyden her. Og nå så kommer det triste med historien. Etter all aggresjonen min så plutselig så åpnet jeg opp øynene, og der så jeg the one and only, the boy Markus. Han var så forhåpningsfull, han bare. Egentlig alt det der, det begynner med Titanic, slå på noe Titanic-musikk. Han sto der så glad. Jeg sto og bare så han og bare Markus! Markus! Han hørte meg ikke. Jeg prøvde å vinke til han og bare Markus! Men toget hadde ingen nåde og bare fortsatte. Jeg bare så han gjennom vinduet på døra. Jeg var på rått, nei. Jeg har sviktet det. Og etter hvert da toget begynte å kjøre lenger, så ble jeg helt crazy. Jeg bare stopp det jævla toget! Stopp det! Og nå tenker dere sikkert, men Herman, det er ikke noe stress. Det er jo ikke så langt til neste togstasjon. Hva faen, det er 20 minutter til neste togstasjon. Jeg måtte stå der i 20 minutter og prøve å sende snaps. Jeg sendte snaps til Markus sånn 10 000 ganger i løpet av et minutt. Han svarte i hvert fall ikke, og så begynte jeg å snu meg litt rundt, og jeg begynte å se barn som hadde tatt på seg sånn Kaptein Sabeltann-badbukse og sånne Nemo-ringer. Og de hadde faen meg begynt å bade i tårnene mine. Jeg bare fortsatte å så ut av vinduet på den fantastiske naturen, og bare begynte plutselig out of nowhere og tenke på den sangen her. Markus, han svarte jo aldri. Eller jo, forresten, han svarte. Han ringte meg på Snapchat igjen, og så snakket vi, og så bare skulle de kjøre til neste stasjon. Ja, jeg overdrev litt kanskje, men i hvert fall nå hadde jeg en dritstor skyldfølelse, fordi moren til Markus og Markus måtte da kjøre i en halvtime på en humpete vei til den nye stasjonen. Å herregud, da jeg kom fram på den stasjonen, så husker jeg at jeg ventet der i sånn 10-5 minutter og bare så på hvor jeg var hen. Jeg var i ingenmannsland, og jeg var helt øde. Og da når Markus og moren til Markus kom, så var jeg så å nei, hva er det jeg har gjort? Men de var helt fantastiske. De bare, ja, sånn kan skje med alle. Det er første gang på tog, og så lo de litt, og ikke sant, jeg bare, ja, shit, det her var hyggelig mennesker. Men jeg husker i hvert fall at moren hun sa sånn der, ja, nå skal vi kjøre en humpete vei, og hvis du er bilsyk, så er det bare å si fra. Og jeg som egentlig aldri pleier å bli bilsyk, bare, ja, takk for at du sier fra, men jeg blir aldri bilsyk.
Selvfølgelig, vi var jo da 500 meter unna huset til Markus, og jeg sier, jeg er kvalm, jeg kommer til å kaste opp. Jeg gikk ut av bilen, så ut som en zombie, og så bare måtte jeg kaste opp, det kom bare en rap. Så jeg gikk da inn i bilen og sa at det går bra, og så kom vi oss hjem til Markus. Og når jeg tenker tilbake på det, hva slags jævla førsteinntrykk var det jeg ga der? Først gikk han faen ikke opp av toget, og så var han bilsyk. Det er jo bare problemet med han der. Men jeg fikk meg noe mat når jeg kom inn. Jeg fikk meg cola. Hva slags førsteinntrykk var det jeg ga fra meg der? Det var liksom en svak Oslo-gutt. Så dagens lærdom: sitter du på tog, kom deg av. Hallo, det er Peppis, hva kan jeg hjelpe dere? Ok, folkens, så jeg håper dere likte denne storytimen. Selvfølgelig, som alltid, så overdramatiserer jeg. Og jeg tror det er da historiene blir ekstra morsomme. For eksempel hvis onkelen din eller bestefaren din forteller en historie, så pleier de kanskje noen ganger å overdrive litt ekstra. Hvis du liker storytime, vil ha flere av det, legg igjen en like, legg igjen en kommentar, gjerne med en historie du har opplevd som kanskje er morsomt for folk i kommentarfeltet å lese. Gjerne abonner på denne kanalen, og gjerne abonner på Ekstra-kanalen min, som heter Hermandal Ekstra, hvis du ikke synes det er nok at det kommer nye videoer tirsdag og fredag klokken 15:00. Zip, zap, snute, mora di er ute! Somebody once told me the world is